Vi kommer til et forfallent hus hvor det er hverken strøm eller innlagt vann. Noe som er helt vanlig her på landsbygda i Moldova. Vi møter en kvinne som kommer imot oss for å ønske oss velkommen. Vi skal besøke en familie. Mor er fattig. Hun bor hos sin egen mor med to av sine fem barn. De andre er vokst ut av redet. Det er selvfølgelig, hun har ikke noe annet sted å bo enn hos sin mor. Og det er her i det området her. Ikke noe inntekt, ikke noe arbeid. Det eneste hjelpen de får er fra Viktor og kirken. Så det er bare å se selv hvordan de bor. Her står det altså god jul. Merry Christmas. God jul. Merry Christmas. Hafta bin Abdul Astra, da? Da, naš, si jeste, da? Noi I Moldova er arbeidsledigheten stor. Hennes eldste datter på 24 år dro til Moskva for noen år siden for å skaffe penger til et hus til sin mor. Etter en tid dro Natashas eldste sønn til Moskva for å møte sin søster, slik at de kunne reise hjem sammen. Hun kom aldri tilbake. Natasha forteller videre at i det datteren skulle reise hjem, ble hun ranet og drept. Hun hadde klart å spare opp 5000 euro i den tiden hun jobbet i Moskva. Penger som skulle gå til et hus for sin mor. Så Natasha blir nok boende hos sin mor en stund til. Med god hjelp fra pastor Viktor Koliak og menigheten i Sarata Galvina får de både ved, klær og noe mat. Matpakken vi kom med ble til stor velsignelse og kom godt med i deres beskjedne julefeiring. Ты видишь Иисуса эти сердца, ты видишь, Господи, эти души. Я прошу Тебя, Иисус, дабы Ты благословил, восполнил их нужды, Иисус, дай, чтобы в этом году они имели что кушать, аминь, имели во что одеваться, Господи, благослови.